Hej tid. Vi får bara börja mötet nu. Det är långt och näst sista mötet jag säger möterö. Konkurrens, men det är mer gott än till vi är. Vi var näst har vi gått att jag följt. Vi får börja. Jag syns jag en andra kommer att börja. Välkommen att stycken upp. Gör en glädje, Jesus han är här, han och prisen är, sätter högt och jäver, valdan sorgen skall, och hans rättelse gör en fylld skall, Guds mått i jord till man ännu av dig ser och Guds större kärleken och glor ut i min hejme gör en glädje Jesus han är här, han då prisen är, sätter högt och jäver, vart hans sorgerna skall, och hans rättelse gör en fylld skall, av Guds mått i jord.
Hej Dick och kväll och välkommen och möte i kväll där kväll till ungdomsstänne. Ja, efter kväll så är det tvärstävner liksom jar. Nej, tvärstävner, tvärlöter. Och tala vi så frilötna vi om. Och så var det som syns den sammanhang där. I kväll så är det att det bönarum till bantar som upp trapporna är bant. Här kunde finna bia eller här är det folk som kunde bia fyrtikon eller vi ska bara tåsa vi omkring samma spurningar och min skvishifter. Så för tåsa vi det är det fyra till årsök. Ja. Och jag spelar tikons följa via nätet någon välkommen. Ja. Så hade det bara lötna upp. Gå god är touch för hur du ska gå touch för hur stor du är då. Att du cyklar och när jag ställer gå god allt det som kom fram att hur över tala jöken allt som kom fram gå god och allt över en rej traver gå god. Man vet att du över vill styra gå god att toucha för det. I bidbäst som att man vara vi lötning kväll gå god och att vi må tillbe till av heilen rein hjärta gå god. Och att om det är också som tinge och gå god är då vidare vi kanske inte om det tidigt eller om du kommer in i hjärta gå god eller är det bara också annat som tinge löd med jag gå god att vi måste konfrontera det där gå god och lösa den troplägen i kväll gå god det bid bara så som att de vi har något linje gå god att om det är någon som är känd det gå god så måste tala allt här gå god största befriare stor röst och tunna nöje tunn kärlek gå god så gör jag Golgata för oss att du gav det för oss gå god och att du ger oss en avlivet här största för Jesus namn amen så Arnon kommer så för det sin Jesus namn.
fantastiskt att höra det och sucha det kon. Alltså det dåligt har varit. Hetta var väldigt. Jag minner mig om, jag säger det kvarja för det här, vet jag minner mig om det jag var unker. Och vi kunde synja samman om att fylja vid Jesus. Vi sätter oss fyra att tjäna honom, det jag var att tycka allt. Det är det bästa de kunde göra. Och med Herren, min bön är att jag kväll ska kunna tala till tutt hjärsta. Och minst till att jag kanske kan se okkur som kanske du kanske inte heller akkurat det samma, men minst till att jag inte bara att du ska bli uppbyggt. Inte bara att du ska virkelig finna samman vid Herren. Og hvis onker her I kveld, som gleden bort fra Jesus, så min vän at du skal komme atter I kveld. Du skal komme atter å brenne samman vid honom, fyra I hans sak. Og kanskje onker som ikke kjenner Jesus, eller du ivast. Ikke øyselig å røkke til togjen. Og det så ikke tikkene, det kan tikkene kjenne vel, og andre nok så vel og så gjøre. Så føler jeg det akkurat som Paulus skriver i 4 Korinthbrev 4:15. Han sier her at tid så har 20.000 læremastere og I Kristus så har tid ikke nekvar fetrar. Og det det som ikke å være for tikk. Og det også det som ikke I kveld røyna at djeva tikk og nøkker papali eller feierlig råd. Ut fra mun og røynton, ut fra som samfunns om, og ikke bare at du virkelig skal få et liv sammen med Herren som fer å være så godt, så trygt. Det er 35 år. Vi kan bare si at det som er mest glad for alle som jeg har gjort om en liv, det var det at det har vært tog noen aldre. Det var alltid å fylles vid Jesus. Og evne I kveld er frelster og kvært så. Det er veldig spennende evne. Kvært så tar vi det blevet frelst. Men vi vet at her at en forstreit fyra kunne ta så om evne frelster og kvært så. Det at vi frelst. Og tog for jeg løyva mer og lydsynder starten å ta seg om frelsene. Jeg håper til det. Du kanskje herre det løtt med til det, og kanskje du her så trådje til at høyre til. Det nytter nemlig ikke at lære et barn å genka æren til Borgheim av mamma sin. Det akkurat lykka, vet du, antallet, at det nytter så lyte at lære oss at genka Guds ve, for vi først blevet født av nødt. Og hvis du her I kveld, og du ikke frelster, hvis du ikke født av nødt, eller født av nødt, så er du ongan lot og I tog som vi snakker om her I kveld. Jeg ble selv frelster om løy nødt er gammel. Jeg hørte om en annan dejan. Den 17. den endelige dejan som Bibelen tåser om. Er god for en dag at døme alle synd. Men jeg var også lærte at det var god hever gjørst av en utvei. Han elskar te så høgt og med så høgt at han gav sånn sønn og han dømte han i stedet for det. Og Bibelen sier også hvordan du kan slippe undan dømen og få lot og til frelse som god hever gjørst for det. Og det ekvelig anfalt, det stender tog av nøye, Efesus 2:8, nødget, tog av nøye det til frelst, vi trygg, og det ikke tikkun sjølvun, det gava Guds, ikke av verskon, for ånden skal råsa seg. Så det bare en synd som stender I veien fire at du blir frelst. Og til dette, trus du gode, etla trus du ikke gode. Aktar du god, etla aktar du han ikke. Gau teker du
at Guds rattvise den øyneste fullkomne rattvisen, etla gauteg du ikke til og helter at tuin gaska og tuin rattvise nøgau til å komme himmelen. Til spørningren, til det som gir av om du eist en endurfødder person. Vil du bodja det for gode? Eller vil du ikke bodja det for gode? Vil du teka imot nøyga av Guds? Eller vil du ikke? Vil du leta til frelsa? Eller vil du ikke? Det så snart det Og frelsan pura utkjøpes. Kristus en gava, frelsan en gava. Holde anden som vi få, som også gjør til at vi blir frelst, som kattlar av til. Han også en gava fra Gud. Men det bare åkt. Det bare åkt som Gud i åresøgnen byr okken om at gjøre fer etter fer til hetta. Han sier, sannelig, sannelig, sier tykkon, han som høyrer årmot, og så kommer det, og tror honom og sender med, han hever av et liv, og hva stender, og kommer ikke til dom, men i ferden iver om. Det er en ordentlig, det er noe som Gud gjør, han flyttet iver om, fra deg, fra blådømter til liv. Og Johannes 3:36 sier det så godt, at han og tror at sonen hever av et liv, men han og ikke vil loja, eller akta sonen, skal ikke suttja liven av røye gods, være verande iver hånden. Spurning er bare, vil du, eller vil du ikke? Du god kattlar til, og ikke at du skal komme til han nu. Det var en 20 med i Bethesda Hill, og han fikk ikke gjørst. Men Jesus var i utlandet, lykkevel og spurte han først, vil du være frisk? Hvor spurte han? Jo, han ville vite om han ville være frisk. Og han ble frisk. Spurningen vil du være frelst? Årtøysen og 28. Her stender at han som mengan er refsar. Jeg vet ikke om god kanskje hever kattla til flere fer. Kanskje han hever givet der omkrar anmenningar eller avværingar. Han som mengan er refsar og korsten ikke holsen herran skal snøkliga, altså det brottliga, være bråten av grøvande sunter. Jeg hukte etter en enskar omsetning. Det er så nekkar omsetninger. Hentan sier det på hentamatan. If you keep being stubborn after many warnings, you will suddenly discover you have gone too far. Og tid du har bedre ekstra ned til sikker, men jeg omsetter lukka vel. Om du blir vi av være trøsker, høyast fløyre avværingar, så først du brottliga at oppdea at du er færen og lengt. Gå ikke færa for lengt. Kom til Jesus, medan enn to være rørter. Bak til fire Guds rattvis. Takk og imot i hans ranagave. Slepp der sjølven. Slepp tøyne lauergjerningen. Ivergjev til. Til det rattvisna som er den øyneste. Fullkomne rattvis. Til rattvis i Jesus her. Og han er deg fire til. For du skal lete deg ui han. Og bliva fullkommen ui hånden. Så også at nei, jeg do ikke tryggva. Jeg do ikke tryggva noe nekv. Min tryggva er så vøyg. Glem det. Han bidde bare komme. Kom bare til Jesus. Og ja, vi har så ofte hørt om det. Da God sendte dess angelen rundt i Egyptaland. Da sier han vi suttfalt. Han sier, drep i et lamp og et lydelest veverlamp og smyrje blåe av dorastaven. Heldig du at det kom an på så størst de troe, så sikker det var? Nei! Det kom bare an på om de smurte blåe av dorastaven. Så kunne det gått fra benchen, ja. Men var det trygg? Ja. Tui de hadde akta Jesus. De hadde gjørst det som God hadde bygget til at gjørst. Han bygget ikke om at han var sterska trygg. Han bygget bare kom. Kom.
Hvert han som kallar av meg skal vera frelster. Skal vera frelster. Hvert han. Så fantastiskt er det. Og det det så syrkelig, og det det så alvarsamt, ta og at menneska vrekar Kristus og veler seg sjálvan i stedet for at liva som vi høyra som jeg om i det, vi høyra folk sier, jeg løyt inn om i sjálvan, det her finner jeg kanskje okkur svær, omkran fri, nei, du finner omkran fri inn ut av sjálvan, du vet jo at fattelen manna at, og svika fotlare hjärsta enn neka anna, og det sier Bibelen. Så du finner ikke frien inn ut her, det gjør du ikke. Selv om heimeren sier det passer ikke. Du vet det fattelen. Det bare en bjerging, det bare en frier. Det bare en rettvise, hon i Jesus Kristus. Og tog det så avgjørende, du måtte begynne med evangeliet. Tog det så avgjørende, og nå kommer vi til hva det frelster og hva så. Det viktigaste uppgåvan vi har som samkommer, som mennesker som trykker Jesus, til dette at kunngjøre evangeliet tid. Jesus sier vi, lærersvannet ikke sier, i Markus 16-15, så han sier vi, tar færre ut i atlan heimen, og prat ikke kvæt. Prat ikke evangeliet. For kvarjon, for øtlund skapet ikke noen. For øtlund i havn, øtlund i Estrad, øtlund i Klaksvik, Soresand, i Atlastene, og Vavon. Prat ikke evangeliet. Og hva så evangeliet? Jo, det stender vers 16. Og til har vi da jeg kjera, vi da jeg kun kjera, tann og trur, og være doktor skal være frelster, men hva henter så vi tog som ikke tror? Skal være fordømter. Det vil si at oppgaven ikke til åkken av prætka moral. Hon ikke å prætka vyselig prekv. Hon ikke å trætast ved heimen. Nei. Og hvor nytta det så lite? Hvor nytta moraler så lite? Vysdommer og prekv ikke, og træta ikke jo. Tog moraler og vysond, de i åkken. Og for dette her arbeid av et liv. Nei. Til Jesus. Så gjør at vi kunne arbeide av et liv. Det bare han. Og tog kunne vi ikke prætka neka anna til frelse. Utan Jesus. Det godt at jeg bare sier dette ved dikken ung. Fantastisk, da. Det beste vi kunne gjøre. Tog han avkjente spørninger 4 til et liv, og tog lagne. Vil du trykva tog som god skapar, tog en vittnar og sånn. Eller gjør du han til en liknare? Sier du at god løyer det han sier at du skal bli frelst ved trykva Jesus? Nei, god kan ikke likva. Han kan ikke likva. Etla vil du heldur trykva tog i ekne møyning og tog noen visdom. Og tid frelster og kvært så. At det så godt evne, jeg tenker beina min. Det andre ringte, jeg visste beina min at, ja, jeg håper det. Jeg slipper jeg tås med det. Spennende. Og det største løten er mine løyve. Nå kan du nå nevne det. Nå det ikke hemmelig til å si det på lov. Det største løten er til tid man slipper av vittna for følge om at det frelse å få. Og det der hattar punktene og i mine løyve. Det må jeg bare si at det kom. Nå blir jeg 35 år. Gamla. Bilar. Kjenn. Men det fantastisk av Jesus. Og hattar punkten tid. Det jeg har vittna for folk om frelsene. Og jeg har kunnet bygge sammen med ungdom, eller bøttene, eller hva det skal være. Jeg husker om det, at det er nesten bare unge bøtt som har vent vid Jesus. Jeg har vittna for i øren. Og jeg håper det blir frelst. Men eldre folk er nekvstøyvare og tyngre. De blir herre og innviklere. Tror jeg at de skulle komme til Jesus nå? Ikke ta hjertet blir hardt. Tid, gløyme ikke evangeliet. Frelster og hva så jo, det første er jo, vi er ljøs, vi er vittne, vi er sendte på, vi er salt. Gjærerne er. Det er det første og fremste oppgaven som et eller annet tid ikke kan ha en på en ved. Han leter samkomna være her, og han er andre bor i åkken, for at vi skulle være salt og ljøs og vittne, og få folk til Jesus. Øyneste sted og i høymning kan suttje Jesus. Hva skal det her? Skjønnelig at vi er innom. Det er det her som tror jeg Jesus.
Tu på Jesus. Heilig anden bor ut her. God bor ut her. Tu faktisk det øyneste. Skjønnelige. Og vi som tykker Jesus. Som heimelen kan suttja Jesus. Oi, det vit. Og tog øya vid av være som han. Da han kom nær og sa steg. Da han sa falskje. Da græt han om han. Og hvor græt Jesus om steg innom falskje? Jo, tog han sier hvordan mengan vil de og så høn han savner ungene her under vantjene. Men hva sier han så? Men tid vil det ikke. At det er han synden som gjør at mennesker får tapt. Det vil jeg ikke godtake rettvise Jesus her. Og tog det så områdende tid at huksa skapere av ungdomsstøvnen. Velvinen besta, og let han være tøyn løyere, tjøkken løyvi her. Han i ungdomsstøven tøyn? Jeg prøver ikke. Han var møyn i ungdomsstøven. Han vil til bæra, og i tjøkken løyvi alt, til solen underfer. Ta lovar han tid, og ta kan det vittne det. Han vil vemmar lykka til hentan det. Lykka så igjen til som unger sett her inne oppi høtli og ærestan vi sunker. Jeg har Jesus valgt at fylja. Jeg har Jesus valgt at fylja. Oi ventest vi. Oi ventest vi. Er det et ånsant lov at fyljas vi Jesus? Nei, men det er et lov her han byr til seg ja til noen ting og nei til noen andre ting. Nå skal jeg komme til det som jeg atler få fram. Ett som jeg vil avvare tikkene om som en vånande kan være en andal i ferie tikkene. Til dette Bibelen tåser øyne jeg vil åkken trykkvann om å halde åkken utdolkein, halde åkken røyn. Vi står med om fra en første røyner, ja? Han første røyner. Og tog heva til unge ofta de største kraftene, tog de ikke blivet så dolkeie som ofta vi som eldre kunne bliva. Hvis vi ikke var varvart. Og min avværing til tog en unge mever og til tog en unge kvinna og jenta. Spel ikke vi syndene. Jeg får ikke bruke tog på å fortelle dømer her. Men jeg har vært sammen med mannen, ungen drøntjen. Og jeg kjenner der, og ungen så lød det så lokka ut i akkurat synd. Her som tar vært vøytjer tid. Og jeg har vært tåsa ved sånne menn. Og i det, kanskje der jeg må noen aldre. Her er løy. Og varst du kvært. Ta grata. Grata der, tog der ofrelster. Nei. Ta grata, tog der lunchast atter, og jeg heter samfunnet. Som tid jeg har her, det er fantastisk av samfunnet. Jeg vil sammen med øren som elsker Jesus. Prysa hon, takka hon, og oppbytja hon annan til at tjene hon. Og tid, tar grata ut det. Tog tar klare ikke å komme atter. Og en sier med Jan, jeg vil så gjerne være et firetømme for mine kone og for mine partner. Men jeg klarer det ikke. Tid, ikke som en tryggvande, ikke spela ved syndene. Alt dette reklamarui om at det er så godt og fralst og stottlet, at det er skrambel. At for du i heimen og spela ved syndene, nei, nei. Si ta synderlokkene, si ta nei. Si ja til Jesus. Og som jeg ofte har opplevd, til det at min kraft og mine liv, hun hunger øyelig tatt sammen vi, hvordan jeg megner at halda med og dolka igjen. Tog hedast jeg bare sier hva du seter til fyr. Tog, du risikerer at bliva til som du seter til fyr. Vi har jo hørt om, det har flere åkter der, det har fortalt om Satan, han selv var den første tropperen som fører til Afrika. Vi har glatt navnet. Samme kjær. Han sett seg fyr i ungen og æren at han skulle tjene herren. Og han ble det. Bodja han sett seg fyr at han skulle bli an til rukast av mannen i verden. Og hva ble han? Han ble det. Til slukka mykje hva du setter der fyre. Du risikerer at du blir til det som du setter der fyre. Og halt det til Jesus.
hvis du gjør det, og år hans her, så for nekv å komme automatisk. Vi leser om Moses anledning skøyne. Han visste ikke alltid. Det her gjør det ikke tikkum, det her tid fylltjast vi herren. Det her skøyner. Beg for mer, og for i høymen ånd. Det er godt. Men tid i suttje øysene i året gods at han avværer okken om å halde okken fra nøkron. Han halda seg til nøkron ting, til hans herra, og fra nøkron ting. Vi leser et løm som tvær skillemenn som heter Lot og Abraham. Bajer var frelster. Bajer puntest av synd. Men måner vet han at medan Abraham fylte Guds vilje sånne løyvet, det kiksar vi kvars som det gjør jokken øtlån, men han fylte god og ville tjene honom medan Lot. Han ser ut til for mer som han gjør det bare det som han helt var best sjálfur. Og han hesta i øysene urslite av tog. Han ble bare bjergeier. Abraham ber for noen, det god ville døma så til meg, men hva gjør det god? Han sendte det for ønklar. Og det er Lot kanskje ikke en gang vil til bjergas, hva gjør det god? Tar tåk igjen ut. Du er god sviker omgående sitt baden. Det er ikke fantastisk. Hatt er frelsamtid. Utan mån har vi hilde med røynan, har vi haft kraft om min liv. Og glem ikke til. Ein dag skulle alt godsbad. Og du fyrir opprørsene, da skulle vi alt godsbad oppenberast for domstall og Kristus her, for løningar domstall og Kristus her. Og da skal han løne okken atter. Og måtte det ikke være så snart mer som det var Charlotte. Tjokk noen eld som det stender i 4 Korint 3, 1-15. At verskene var nekka som var versløn fra god. At det er også bøypjan som lærer hatta. Og ta i vid, jeg var til vaskestedet, hvis det er sørst at løyde baden som gjør okkur skøyft. Det første som det ble det er at det begynner å skammas. Det er vøyt at det har gjørst nekka skøyft. Og det er sørst at vi også vi okkur. Det er mot løyve ikke samsværar vi tar som er vøyt at det er øya leva. Vi tar kall som jeg finner. Så fer fri meg om til det aller første som fer tja okkur. Tui er det så viktig tid av varva det hjärsta. Av varva det hjärsta til Jesus. Jeg har hoved i kveld, jeg har tusk på dretter, at nevna 3 økjer i munn og løyve, som er kommet fram fire med, som jeg har nevnt fire, ganske særlig klaks, som er herfra, som høyrer meg oftere i en tid. Jeg har hoved takka 3 ting fram. Og det første er hetta, hvis du atler der at vi har varvat til Herren Jesus, så måste du lesa Guds ord. Så måste du seta der 4 å lesa Guds ord. Jeg var godt, jeg har haft øye øyne tøyer i min liv. Men hette her er nekka som fyllt meg, som har fyllt meg alt mot liv. Hvis du først inn i husen til akkurat, først inn i stålen, og så sørst du en lenestål, eller sånn stål, og stender gjør noen her, og her ligger nekka bøybler, her ligger forskjellige sånn som er rønner å lese. Ikke til at jeg leser så mega nekv, men jeg vil at du min liv skal årkots være til som avvarskar meg mest. Så du må sette deg 4. Jeg er 35 år mens til til. Jeg vil akkurat som tid, ikke ungdomsmøte. Og i tannmån har vi helt til årgods har vi vært varvått. Ikke til at det er perfekt lengt fra. Fotler feilom. Men dette året gjør til veika kraft. Det gjør til einfalda visdom, til jausa løymune, det gjør til visdom til frelse, til avskar og til livande, til kraft. Det er det så viktig tid. Du kan godt lese nekvar æra bøker, og de som er røst skal lese, det var godt. Det er godt å lese nekvar gode bøker. Men let det ikke til å komme fram om å lese Guds år. Let år Guds tolka seg kjalt for det her. Hvis du har et trobelt vers, les så alt år Guds, så sværer det at tolka seg kjalt. Det er det øyne. Og så er det hette. Hette er ikke en skolabøk. Hette er for meg, hette er en livsbøk. Hette er en håndbøk. Hette er livet. Du skal ikke så ikke hette som hette en sånn skolabøk. Nei, hette er kjalt livet.
Och ett annat som är väl etchat här tid som onkel jonker och ung jetta. Det är det här. Tankarna inte okkom. Jag vet inte hur jag tänker om. Hvis du sørst og pikker ut i bad, og gjør du flere ting å spille. Hvis du spiller vi hatta, så spiller vi hit, så spiller vi hatta, så spiller vi hatta. Det flakrar alla tøyna. Så er det tankene til okkom mennesker. Og tøy har vi til hoskott til tøyn. Og jeg har det sånn fistelmåen. Til dette. Be harst. Det du ber. Be harst, han er just, ikke så redd harst, alt vi har det. Men harst for deg sjølvan. Tøy, det du ber harst. Så får du bedre koncentrera det og holde det fast vid bønene. Du vener til oss vi at bruka tunna rødt. Du vener til oss vi at høyra tunna rødt. Og så tar det vi med andre ung, eller at det kommer samkomne, eller at det kommer ersane, så blir det lattere ikke at her, ta at bruka tunna rødt. Det vil anfalla der å gjøre. Man forteller det om en eldre mann som underfor seg reptan. I og kona svev i kammeren på sønne, bare vekker i midtelen. Så minnes det 12 morgenen. Ta vakna og vet. Og ta vakna i øysene i hese mauren. Og vi hørte inn med vekken. At nå ber han. ber. Han ber til Herren. Altså, høyre en gamla mann som fylls ved Jesus alt sitt liv. Han ber til Herren. Vi hørte det tøvnaleg. Vi hørte ikke årene. Men vi hørte tøvnaleg. Han bier. Ordentlig spennende, ja. Ikke verkert, og gammal nævra. Jeg halte det var mannstevn, så kona var hjemme, og han var mannstevn. Så tjekk han litt låta. Nu snakker han på, ta ringte han til kona, da har du tapplet tøvnaleg et annet. Man hører ofte tøvnaleg, jeg har ikke kvart det sånt, ja, det har stått lagt, men er det ikke verkert at det er en personer? Han er altså lukket inn til hese samkomne, nu sier ikke mer. Som elskar Jesus, som er vant seg vi å bli harst hjemme ved hus, og lese Guds ord dit, det er mine første rad, frelster og kvart så, til det første radene. Og til neste er dette å være virket, jeg skal ikke gjøre steg på studiet, men bruk ikke krefter, til jeg kom nå og sa at jeg gjør det klart, og det var alle var til arbeid, du spiller det, du synja, og hjelpa, og vittna, og være, altså, alle disse forskjellige oppgavene, vi er virket. Jeg skal ikke gjøre marberstet tog, det har også vært mer sikning til jeg var unger, jeg var virken. Det er trea, som det er det sørste som er nøye, det er du først har velget her, og en merke. Og en har fyllt vi i tjøkken om livet. Her lærer Bibelen helt grøtt her, at du skal, hvis du er den frelste personen, så skal du giftast. Hvis du går under til her, jeg blir gifter og får en kone, dronker, eller en jente til en mann, så skal det være en tryggvande match til først her. Abraham sendte tjeneren til et ekte folk at finne honom Rebecca og Isakja. Og Bibelen sier på en løs, vi lømmer Korinthbrevet 6:14, færre ikke under øyant og sammen med vantryggvande stenter. Og det her gjelder så sannlig som tjonalleg, det kommer fram morgen ærestens og i skriften noen. Og jeg skal fortelle deg om en kvinne som kjente nok så vel. Hun var et elskelig godsbaden. Hun elsker Jesus. Hun elsker i samkomne. Hun elsker i synja. Hun elsker i genga møte. Hun lette sin bøtt til Jesus. Men tid, hun hei en øyla tunga byrre. Og nu kom jeg her som en pape og avverdikken. Hun hei, da hun var ung, for hun har fyllt seg ved en vantrykkvande dronje. Og jeg kan godt fortelle til henne en ting. Jeg skjølte om hun alt sitt liv elsker Jesus. Og alt sitt liv langtist kommer samkomna. Så har hun et øyelig problem av at med henne mer og mer hater jeg. Det er trykkvande. Hater jeg samkomna. Hvor? Jo, hon har vært avløyen i Guds i 17. Korint 6. Færre ikke under øyant og sammen vi vantrykkende. Og så skal vi spørre, hvor er det så vant mye å få seg en ofresta merke? Prøv å lusta her. Det stender i 17. Korint 2, 15, 16. Det stender, «Tui vid enge Kristus er, tøymon som frelst være vid enge lov til lov». Men så stender det neste. Men tøymen som fortapast, du vidt kvært? Enge
av deia til deia. Husk at det til, hvis du hever en vantrykkvande meka, så tun lukter, tun enge, fyrir den personen av deia til deia. Så alvarsamt det, og tog det ikke så underligt at et ekteskap med en trykkvande vantrykkvande ikke nekka som God anbefaler. Jeg vet vel at God kan frelse. Jeg vet vel, og det har han mengan gjort. Det er flere dømer rundt her, men det brøyder ikke ragods til tøyn som en ungan. Så det er svært at jeg hese elskelige kone. Hun elsker Jesus, hun elsker i samkomne. Men mætjen orsker jeg ikke fyrt. Og hun var utdyraste nei, alt sitt liv. Ja, visst nei. Så hatt det var rann mot troi. Men God har lov. At det kunne bli frelst. Det er bare ikke garanti. Det stender enn ta bøgnløs i 4 Korintier 16. Tui kvært vars tu kvåna om tu kanst vinna man tui. Du vars du ikke. Bibelen sier det enn ta bøgnløs. Og tui det så områdende at du som en unger tryggvande veler, og nu kommer jeg til det, at du veler at fylkjas vi herranon medan tu teker atlar hesar avgjernar og i tøynon løyve. Det skal teka avgjer om utbyggving, arbeid, merka, luskaus. Det skal teka av nekvar avgjer. Og jeg tar ikke god å fyre at jeg fyldes vi Jesus da jeg tok det her avgjernar. Nekvar øyelig er perfekt, men det er øyelig viktig at standa rakt da man setter kaus. Det vil være min anbefaling til tikkun og kvalt. Jeg minnes vel til jeg spurte Gerd. Jeg var så ræv bensje, jeg var så forelskar i Tornsøtla. Ja, det hadde prøvd, ja. Men så sier vi henne, jeg vil fylke herran. Og jeg vil bruke tog til han. Jeg vil oppalla mine bød, så som jeg samførder om, og vet ikke hva du sier, og sier sjølvand, det. Sjølvand. Det er bare frelst, vi er bare tryggvann, vi tar fylst av løgnet lukka til det, og tog kan stand her i kvalt, glæver, og avværa tikkun om hvordan viktig dette er at her var en samsintan fela, og i tjøkken løy. Det betyr ikke at du blir bedre, og vi er bedre din nei. God hætar stoltløyga. Han, alt han har tid. Han kan bæra bruka ein mjuk folk. Han sier vi Saul, ta og i to vart løy til eknon eion, ta utvalgte til og gjør det til konger og sjel. Men, fylgjes du vi herran, så først noe lyfte. Han tror nå det, vi kjøtt liv. Du først noe lyfte. Du først til dømes at året vender ikke tømt etter. Jeg kan godt fortelle at jeg kan ødel mine bøten er frelst. Det er ikke fantastisk. Rune? Det er ikke godt. Det løser seg. År gods vender ikke tømt etter. Han hevde lyfte til døgn. Og det stender sjæler, det mest glæver og lukkelig han som gjør herran til alle sutt. Og jeg må si, det et lukkelig liv. Selv om det troplaget, det lukkelig liv, sa han Jesse. Det passer. Det ikke au lukkelig. Høymeren sier vi, det så aufras. Høymeren sier vi, det har det så aufras. Det kan forferdelig tvak. Det fantastisk da, ja, Jesus. Så ikke jeg sier ikke litt. Nei. Hæ? Og så heter gøtan og henne rattvise genga lyk skuinan til ljøs og iverer bjarstare og bjarstare. Vi kommer hjem til han. Det ikke fantastisk? Og så heter det at det bare noe lyfter i tæs på sjøen. Hvis du veler å fylkes vi herren noen. Jeg har vært unger. Og jeg er vært gammal. Men ikke har vi ser henne rattvise henne frelsta. Vinaleisan etla kom hansara løyta etter breie. Atra et lyfte. Det ikke fantastisk. Så jeg spør jeg til to, hva for du har sett at det er fyr? Og til å være tøyne færre, så dette var en nærfyr. 1000 takk for det, slapp av være. Andre, du ringer etter. Endelig. Takk, amen. Har du en sikkert til å? Ja, kom her. Det var kommet å gjøre. Det var kommet å gjøre. Nei, godt. Ok.
ett last väg. Ja, nämligen. Så tack för Jan. Ordentligt gott. Vi får en paus nu dit. Men Arne där så också är lycka att jag har en bön till kväll till det att nu tar jag mest eller kvalitetligt livet än men Jonne teacher så redan gott poäng fram kväll till att och jag snuttar för ut nästa löt är att vi därför har vi bättre vittnesbörd och solsanger och förresten nekvan sang synja samman också i kväll att det arbete god på det det akkurst det ganska slash teach mot Jesus eller har du eller det också tinge du väntar bort från Jesus länka till eller också som tinge vi en annan person in i att vi måste uppklara i kväll och ännu bättre som det blir avklara är det nästa löte tror jag att fantastiskt värre hvis vi samman kunde bäja låsinja gode och i Los Angeles men eisen vi kunde ta vittsporen och ta i solsanger vi kunde se men samman och ett vers som tegnar fram till i 4 Korint kapitel 2 och vers 1-2 då säger Paulus i falschen i Korint ta i kom till tickare bröder kom inte som mästare tala eller visdom ta i kungjorde tickon vittnesbörd Guds tog jag sätter mig fyra inte jag vita mellan tickare utan Jesus Kristus och han krossfästan det är nog snackar kvalt när kontra kan ju tra och vi känner kanske släcka någon annan det gör det inte men jag vill ha det som felaks jag vill ha Jesus och hjärta och vi kan samman tillbe han så skalt om det bara är en paus nu kvar vi att nå så inte lätta lötna för att bo i och bara för att prata på imisk tackar man fotboll till det ska vara men jag vill tacka eisen till oss om de allvarliga tingena och är det också tinge att de får det avklara nu ja och tackar så bättre pratar vi med Jan och andra som du aldrig tar in i eller bönerummet så vi inte vet vad det ska till och då så i bönerummet är gott höver man kan inte prata vi ja så färdigt en paus och vi mötas efter 22:45 Philip kanst du ja kan se han Så du tänker jag Jesus valta vilja bara skiljas. det gör vi Vi får sig några att det man låter. okej Kontakta jag Jesus valta vilja vi rösa upp kom spel. Till sankarna kom till Öster. Jag kan stanna här. Låt oss se det gå fyra i hjärtan. Jag har Jesus och valta vilja.
Så vi drekka nå. Syns jeg fra maten. Fægir takk for Jesus er